Resultattips før finalen. 6-2. Jeg nok på YouTube her. Yeah.
Herregud, Ivar. Nei da. Jeg husker at du var det her nå for deg. Endel dritt. Øver oss. Kamera, stå fram med. Etterpå må du samle alle sammen opp i rommet og så få rydde rommet, ikke sant? Ja. Tre. Og nå er klokka. Nå er klokka. Kom igjen! Tenker du da?
fram så släppte det bli. Litt lenger bort her. Fram med muren eller? Robert.
Men här på någon. Först fick han förtappningarna, tror jag. Och så man, om man käftade eller man inte gick bak I muren eller något. Han avvisade 98 eller 99? 99. Ska vi ta din uppe? Ta kan du uppe på tåten då? Guttene spanner dere. Thank you.
satte den bare. Håll på sutt, de skyter. Straffespark konkurranse. Thank you.
Og redd straffen? Ja. Nei, ingenting. Det sånt jeg gjør daglig. Etel, hva tenkte du når du gikk opp til straffemerket? Ja, nå skal jeg bare drille til. Om vi som byfolk av det. Ja, de gjorde det for skjønnen da. Bomma. Du da, Sekka, du må ha noe å si. Det gris også! Du sitter og spiser kvitløst dressing. Hva sier du, Joachim? Jeg sier ikke så mye. Det er bra, da. Å, herregud! Er det fort, hva? Ja, jeg begynner å bli vant på det. Ja, det var litt, for å si det mildt, strengt. Nei, det kommer litt.
Litt strengt. For å se det mildt, så jeg. Nei, jeg var til å se det. Det var strengt.